Hei og velkommen til episode 16. I dag ønsker jeg å snakke om hvorfor enkelte barn blir kriminelle. Temaet er selvsagt mobbing, men heller slik at det er underforstått at mobbing er involvert. Noen vil selvsagt ikke være smarte nok til å forstå at det er mobbing når manipuleringene er så finurlige som jeg nevnte i episode 1. Men andre er klar på at det er mobbing eller utestenging. For de sosialkonstruktive er dette bare en del av det sosiale spillet, noe normalt. I en jobb jeg hadde, møtte jeg noe jeg kaller for stille oppsigelse. Oppdragene gradvis slutter å komme, gjerne etter at når en har sagt ifra om noe. En tror ledelsen vil være interessert i. Det er de selvsagt aldri. De vil bare ha mindre jobb. Og det som ikke ses, har aldri skjedd, inkludert mobbing. Så en stille oppsigelse er å la kontrakten gå ut. Det trenger ikke engang være noen som har klaget. Det som har skjedd, er at du har brutt den sosiale loven og varslet om noe. Som lærer kan det være barn som har gjort noe alvorlig. Oppdragene bare slutter å komme, selv om behovet er der. Mitt navn er Torfinn Johansen. Jeg er pedagog med spesialisering i psykososiale vansker. Jeg har erfaring fra PPT og skoleverket. Inagerende atferd kan være barn som ikke snakker høyt i forsamlinger, og egentlig gjemmer seg litt bort. Utagerende barn kan være barn som kjefter og smeller eller slår. Når de blir eldre, begår noen ran. Noen debuterer tidlig med alkohol eller narkotika. Barna kan gjerne ha hatt traumer, skilsmisse for eksempel, hvor den nærmeste forelderen forsvinner, bilulykke osv. Alene er ikke et traume nok til at barn skal få såkalt utagerende atferd. Det er først når andre traumer kommer at noe kan skje. Det er her den usynlige mobbingen kommer inn, eller det som kalles det sosiale rollespillet. Fra 1. klasse til midten av 3., eventuelt 4. klasse, da har det foregått mobbing i 4 år. Ofte er det logisk-konstruktive, intelligente barn, traumatiserte barn og godt oppdratte barn som får gjennomgå. Ta for eksempel et verbalt dyktig barn som skal oppdra et flyktningbarn. Dette blir mer intens enn noen av barna hadde sett for seg, og utvikler seg til mobbing. Som dere lærte av episode 15 er språklig verbale barn ofte sosialkonstruktivistisk. Et barn med dårligere språk skal ikke være bedre enn han eller hun i matematikk. Altså logisk-konstruktivistiske barn. Dette er hierarkisk tenkning. Da må vi begynne å undertrykke, slik at dette innvandrerbarnet ikke føler seg bedre enn det sosialkonstruktive barnet. Det logisk-konstruktive barnet begynner gradvis å bli manipulert. Et eksempel jeg har sett er fra 2. klasse, hvor barn begynner å forandre reglene for det smarte barnet, som på et eller annet tidspunkt ikke ønsker å være smartere enn andre, og slår av hodet, eller slutter å strekke seg faglig. De ønsker å være lik som andre. Det langsiktige perspektivet er at barnet vil kunne ende opp med å bli en skoletaper. Barnet som egentlig er utestengt. Barnet har selvsagt lyst til å være med på leken i friminuttet og begynner å bryte metakontrakter. Spør ikke om å få være med, bare hyve seg med livet som innsats. Det kan også hende at barnet som er logisk-konstruktivistisk begynner å si ifra om noen andre barn plager et tredje barn, såkalt varsling. Allerede nå har vi 5 problemstillinger som skiller seg ut. Det er smart, bryte metakontrakter, varsling
manipulering av regler og språklig lavt nivå. Hva er det lærerne ser? De ser at barnet er voldsomt og bryter metakontrakter for å få være med. Kanskje er barnet tidlig fysisk moden, og ved herjing i flokk som å erobre en topp i en snøhaug, såkalt kongen på haugen-leken, forstår ikke alltid barnet i 2. klasse at en førsteklassing ikke tåler like mye som en fjerdeklassing, som det kan for eksempel sammenlignes med. De er rett og slett for umodne og blir overvurdert, spesielt om barnet ikke har mindre søsken. Det lærerne ikke ser, er at janteloven spiller inn, at varsling som er initiert av skolen er et problem for regelbarn og andre utsatte barn. De ser ikke regelendringene, og hvor mye språk betyr for enkelte barn. De forstår ikke at rigiditet ikke nødvendigvis er noe dumt, men at de er regelstyrte. I tillegg har vi det sosialkonstruktive skolemiljøet som er et problem for logisk konstruktive barn. Så på et tidspunkt ved rundt 3.–4. klasse begynner barnet å forstå at det ikke passer inn, men vet ikke hvorfor. De ser at regler som gjelder for resten av gruppen, ikke gjelder for dem. De stempler sosialkonstruktive barn som kjeltringer, og begynner å tenke «jeg skal bli som dem». Denne tanken er en nøkkel til å forstå bakgrunnen for hvorfor barn går fra å være ordentlige barn til noe som kan være starten på en kriminell karriere. Spesielt om du tror på kognitiv psykologi, eller René Descartes med en vri. Det jeg tenker, det blir jeg. Selvsagt er det kulturelle variasjoner. Jeg har hørt banditter, et annet ord som blir brukt. Barnet går fra å være en logisk konstruktivist til en sosial konstruktivist med negativ fortegn. Denne tanken er litt inspirert av Albert Bandura. Barna er på en måte lei av å være seg selv, ærlig og redelig, og går over til den andre siden og begynner å manipulere til vinningsfordel. Så de begynner å bryte alle lover, for ingen nedskrevne eller muntlige lover teller jo innad i mange gruppene. Du skal ikke behandle mennesker med respekt. Du skal ikke anerkjenne mennesker for å være høflig. Da er du per definisjon kjedelig. Du skal konstruere kunstige fiender. Utfordringen er at de går på tvers av det vi kaller samfunnsnyttige borgere. Noen blir mobbere. Andre begynner å teste livet på en måte som egentlig var utenkelig for dem bare året før. De har ingen indre grenser, så det er bare fantasien som setter grensene. Når ingen stopper dem, for eksempel ved intensiv parenting med foreldre, lærere som ikke forstår disse mekanismene eller tar seg av dem, slik de trenger å oppdras. De aller fleste lærerne er opptatt av å regulere mekanismene til kollegene, så de er ikke så opptatt av barn på denne måten. Dessuten finnes det nesten ikke logisk konstruktive lærere lenger. De er definert som personlig uegnet. Lærere tenker ofte at de er jo bare barn, og de må lære seg å leke med hverandre. Men de ser ikke flokken versus enkeltindividet, hva som foregår under overflaten over flere år. Arbeiderpartiet skal få litt ros i dag. De har gjort en bra ting i denne regjeringsperioden, og det er at lærerne har fått lov til å ta tak. Stoppe uhensiktsmessig atferd. Nå gjelder det bare å få lærerne å forstå disse mekanismene, og da vil jeg si spesielt regelmanipulasjoner. Regelmanipulasjoner må stoppes før det ødelegger de unge menneskene. Motreaksjon mot å bli stoppet kan være et gullungestempel av logisk konstruktive barn. Da må det også tas tak i og ikke bagatelliseres.
Det er forsøk på splitt og hersk. Stigmatiserte og marginaliserte barn skal ikke ha voksenrelasjoner, for da kan ikke de sosialkonstruktive herje fritt som de gjør i voksenlivet. Ingen stopper mobberne, og mobbeoffere begynner å utforske livet. For alt som er ulovlig, er populært. Det skaper en annen spenning. Adrenalin utløses og blir en substitutt for dopaminet som en logisk konstruktiv undervisning av dette barnet kunne fått. Adrenalinet blir den nye veilederen av hjernen. Smarte barn kan være krevende barn, men stimulerer en de riktig, kan de bli som smør. Lettformelig skapes en identitet som skoleflink, og dette premieres, er det mye lettere å holde barnet på den rette veien. Det viktigste av alt, barnet vil holde hodet påskrudd og på sikt bli en samfunnsnyttig borger, i stedet for en kriminell i for eksempel gjenger. En mann jeg snakket med en gang i tida, det vil si at egentlig er det to. Begge hadde en kriminell fortid. Jeg skjøt fra hofta og sa, hver gang du blir dømt ned av samfunnet for noe, så begynner du å ruse deg. Så går det galt. Stemmer det? Begge mennene svarte, akkurat sånn er det. Skal en analysere dette, er kriminalitet en form for selvskading, for å si det enkelt. Samfunnet sier til personen, du er dum, ekkel og kriminell. Du er ikke verdt noe. Reaksjonsmønstret er å trekke seg ut av situasjonen, ruse seg og så begå kriminalitet. Hva er det her? Det reaksjonsmønstret er selvoppfyllende profesi, kombinert med stigmatisering og muligens også sekundær avvik. Stigmatisering av Irving Goffman. Når en person blir stemplet som verdiløs av samfunnet, får vedkommende et sosialt stigma. Stigmaet kan føre til sosial eksklusjon, tap av selvtillit og en opplevelse av å være utenfor normen. Selvoppfyllende profesi. Det er altså Robert K. Merton. Når samfunnet eller andre sier at du er verdiløs, og du begynner å tro på det, kan det endre din atferd i retning av forventningen. Personen begynner kanskje å handle ut ifra andres negative forventninger, og dermed bekrefter fordommen. Sekundær avvik av Howard Beckers stemplingsteori. Primær avvik, person som gjør noe som avviker, men uten å identifisere seg som avvik. Sekundær avvik er etter å ha blitt stemplet som avviker, begynner individet å internalisere rollen og handle deretter. For eksempel ruse seg og begå kriminalitet. Sosial eksklusjon og marginalisering. Personen mister tilgang til normale sosiale arenaer og føler seg ekskludert, noe som kan føre til en selvdestruktiv atferd som rus og kriminalitet. Dette kalles for reaktiv mestring i møte med sosial utstøting. De negative sidene ved sosialkonstruktivismen er en blindsone. Det sosiale rollespillet er nærmest opphøyd til noe gudelig, den eneste egenskapen som teller. Selvsagt like latterlig som at bare menn kan være toppsjefer. Barn begynner å samle flokker rundt felles oppmerksomhet, spenningen ved å gjøre noe alvorlig uten grenser. Dette finansieres selvsagt direkte av narkotika, det er vel kjent. Hva om politikerne hadde begynt med forebygging i skolene? Ikke like sexy, men i sum tror jeg det blir billigere enn å håndtere gjenger, betale barnevernstilknyttede selskaper for ingenting, billigere enn å reparere gjennom psykiatrien, billigere
enn å ha de hele livet på Nav. Mer inntekt ved å holde de i live framfor tidlig død. Jeg tror samfunnet kunne spart ganske mange milliarder på å stoppe og forsøke å oppdra alle barn til å bli sosialkonstruktivister. Jeg er kanskje alene om tanken, men jeg synes ikke at noen kan klage over at det blir kriminalitet i samfunnet når mekanismene er som de er. Ha en fin dag.